Hei. I oppgave 6.1 så har vi oppgitt en rekke følger. Og jobben her er å finne et uttrykk for det n-te leddet. Og her står det at vi skal starte med n lik 1. Og hva betyr det egentlig at vi skal finne det n-te leddet her? Dette her kan sammenlignes litt med disse der nå illustrert vitenskapsoppgavene, hvor du får da en rekke med tall, og så skal du prøve å finne det neste. Så hvis vi ser her på oppgave 1, for eksempel, så ser vi det at første tall i rekka er 1, nei, i følga er 1, andre tall er 3, 5, 7 og 9. Og da er spørsmålet, hva vil da være nummer det sjette elementet i følga? Ja, vi ser jo det at dette her er oddetallene, altså 1, 3, 5, 7, 9, altså det oddetallene. Så vi kan forutsi at det neste leddet i følga er 11, og det som kommer der igjen er 13, og så videre. Men spørsmålet er, hvordan skal jeg uttrykke dette her? Og hva er egentlig en følge for noe? Hvis vi nå ser, så tenker vi at første ledd var 1, så var det 3, så var det 5, så var det 7, så var det 9, og så utover sånn. Og da er spørsmålet, hva er det vi egentlig skal finne? Jo, vi skal kalle det leddet der for A1. Så skal vi kalle det elementet der for A2. Så skal vi kalle det elementet der for A3. Dette er da A4. Dette er A5. Og så videre. Og legg merke til følgende ting. Det ett-tallet der skal ved hjelp av funksjonen som ligger bak denne følga her, altså regelen som ligger bak denne følga her, så skal vi kunne, dersom vi putter inn tallet 1, så skal vi få 1 ut. Dersom vi putter inn tallet 2, så skal vi få 3 ut. Dersom vi putter tallet 3 inn, så skal vi få 5 ut. Og dersom vi putter tallet 4 inn, så skal vi få 7 ut. Så vi kan tenke på en følge som en sånn slags funksjon, sant? Hvor vi setter inn første tall, andre tall, tredje, fjerde og femte posisjon i følga, og ut kommer, kan vi regne oss fram til n-te ledd, kall det. Så hvis vi nå fortsetter her, så får vi a i n-te her, og da er spørsmålet, hvordan ser a i n-te ut? Og A i n-te må da være et eller annet uttrykk med hensyn på n. Og hvis vi da putter inn n lik 1, eller n lik 2, eller n lik 3, eller n lik 4, eller n lik 5, så skal vi da kunne regne oss fram til de tallene der. La oss forsøke med en eller annen uttrykk for A i n-te. La oss forsøke med for eksempel to n pluss 1. Ok, la oss bare forsøke det. Og så la oss nå se om dette stemmer. Hvis de nå putter n lik 1 nå inn her, så blir det 2 ganger 1 som blir 2 pluss 1 som er 3. Så hvis de har den formelen her nå, så ser vi at A1 satt inn i 2n pluss 1, det blir 3. A2, da skal vi sette 2 inn der, det blir da 2 ganger 2 pluss 1, det er 5. A3 blir da 3 ganger 2, som er 6 pluss 1, som er 7. Og A4, sett inn i 2n pluss 1, så blir det 2 ganger 8,
pluss 1 er 9. Og så videre. Og vi ser det at denne formelen her er ikke den rette. Vi får ikke ut akkurat den følgen vi skal ha. Men det er nesten, legg merke til at den er, her står det 3, der står det 3, så den er forsøver bare. Men det vi vet er at denne formelen her er ikke korrekt, for den vil ikke gi oss akkurat de tallene her når vi setter inn for den. Så la oss prøve med at vi trekker ifra i stedet for. For da vet vi at vi får også et type oddetall. Så vi skriver 2n minus 1. Hva får vi da? Da får vi a1. Når vi da setter inn for 1, så blir det 2 ganger 1, som er 2 minus 1. Det blir 1. Så dette her var da a i nt var da 2n pluss 1, sant? Og her får du da a i nt. Så prøver vi med 2n minus 1 her nå. Ok, så det er da formelen vår. A2, 2 ganger 2 er 4, minus 1 er 3. Så A4, 2 ganger 4, A3, beklager, hoppa litt, det skal alltid være 1, 2, 3 og så videre. A3, 2 ganger 3 er 6, minus 1 er 5. A4 blir da 7, og A5 blir 9, og så videre. Og nå ser vi det at med denne formelen så vil vi kunne produsere de fem første elementene i følga. Og dermed så kan vi si det at vi har funnet et uttrykk for A i nt, for hele følga. Så her kan vi da si at A i nt er da lik 2n minus 1, som er svaret på oppgave i. Og sånn sett her skal man tenke på alle disse oppgavene her, når vi da skal løse dette her. For det er sånn det betyr. Vi skal prøve å tilordne en formel her. Så når vi setter inn for posisjon i følga, så skal vi kunne produsere tallene som følga består av. Og nå skal vi prøve det samme på oppgave 2. Her ser vi tallene 3, 6, 9, 12, 15 og dot, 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 dot. Så hvis vi skriver dem opp, så får vi 3, 6, 9, 12, 15, og så går det videre. Og nå husker vi at vi skal prøve å tilordne 3 på posisjon 1. Altså A1. Så skal vi A2, A3, A4, A5, og så skal vi prøve å finne et uttrykk for A i nt. Så det er oppgaven vår. Ok. Så det første jeg ser med her, er jo det at her kan det være lurt å kikke litt på flere av tallene i følga. Så ser jeg det at 2 ganger 3 for eksempel er 6. Okay? Så vi må starte med det tallet her. 1, A1 kan være 3 for eksempel. Så vi ser jo hva A1 har nødt til å være. A1 har nødt til å være 3, ikke sant? For det er det første leddet. A2 er dobbelt så stor. A3 er 3 ganger så stor. Men legg merke til det at A3 er også 3 ganger 3. Så jeg tar det tallet der, 3 ganger med 3. Jeg tar tallet der, 2 ganger med 3, da får jeg 6. Kanskje det kan være 3 ganger en. Men så begynner jeg å tenke, 1 ganger 3 er 3, 2 ganger 3 er 6, 3 ganger 3 er 9,
3 ganger 4 12. 3 ganger 5 15. Yes, det 3 gangen. Så hvordan uttrykker 3 gangen? Jo, vi tar tallet 3, og så ganger med posisjonen i story. 1, da får vi 3. 3, da får vi 9. Altså, vi tar 3 og ganger med n. For n jo da posisjonen i story. Så an da lik 3 ganger n. Så nå hvis vi da setter inn for n, 3 ganger 1 det 3, 3 ganger 2 6, 3 ganger 3 9, da ser jeg at alle ledda i følga kan jeg fremskaffe ved denne regelen her. Så da har jeg løst oppgave 2. La oss se på oppgave 3. Ok, oppgave 3 mer komplisert, men la oss ta det steg for steg. For det første så har jeg at jeg har 0, jeg har en halv, jeg har 2 tredjedeler, jeg har 3 fjerdedeler, jeg har 4 femtedeler, og så går vi bortover. Sånn. Og igjen så tenker jeg at jeg skal prøve å finne et uttrykk for det n-te leddet. Jeg begynner med at den her må være A1, den her er A2, den her er A3, den her er A4, er A5, og jeg skal finne et uttrykk for A i n-te. Jeg vet jo det at A1 må være lik 0, men jeg må huske på at tallet 1 der skal kobles mot 0. Så hvis jeg har 1, så kan det være for eksempel 1 minus 1, for eksempel. Sånt? Så hvis jeg tar for eksempel n minus 1 nå, og setter inn 1, da får jeg 0. Så n minus 1 burde være med. Så hvis jeg sender dit n minus 1, da får jeg 1, og så får jeg, da får jeg 0, 1, 2, 3, 4, og så videre. Og her ser vi da at telleren følger akkurat den n minus 1 tankegangen. Ok? Så jeg ser at telleren her, den følger n minus 1. Så kommer nevneren. Vel, legg merke til at vi har ingen nevner her, men vi kunne hatt det, for det står 0 dele på et eller annet tall, for eksempel. Så i stedet for å skrive 0 her nå, så vil jeg skrive 0 del på 1. For da ser jeg det at det er 1, 2, 3, 4, 5. Og 0 del på 1, det er jo fremdeles 0. Men nå, kanskje, nå er det lettere for meg å se mønstret, for nå ser jeg det at jeg starter med n. Så 1 går til 1, 2 går til 2, 3 går til 3, 4 går til 4. Så her er bare n. Sånn. Så med andre ord, a i n-te er lik n minus 1 deler på n. Og da har jeg funnet regelen for denne følga. La oss nå se på oppgave 4. Den ser, først så ser den ganske enkel ut, men så er det dette med disse minustegnene. La oss se hvordan dette her vil prøve å se ut. Så jeg begynner som før. Minus 2, 4, minus 6, 8, minus 10, og så utover. Og igjen så tenker jeg i det mentale huet mitt at dette her er A1, dette er A2, A3, A4, A5, og jeg skal finne et uttrykk for A i n-te. La oss glemme fortegnet litt. La oss først se på tallet. Hva som står her? Det står 2,
4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, altså alle partall. Vi starter med tallet 2 her. Så når n er lik 1, som er i gang med 2 da, og når n er lik 2, som er i gang med 2, og som n er lik 3, som er i gang med 3, så det tallet her, det er da 2n. I gange posisjonen jeg står på posisjon 4, gange med 2. Men så er det dette problemet med minustegnet, og hvordan fungerer det? Vel, hvordan er det vi... Her ser vi at vi har minus, her har vi ikke minus. Vi har minus, vi har ikke minus, vi har minus, vi har ikke minus. Dette kalles en alternerende følge. Det er en skiftefortegn. Og dette er et standardtriks, fordi vi vet det at hvis vi tar minus minus og ganger med hverandre, så får vi pluss. Og hvis vi ganger minustallet et odde antall ganger, så får vi alltid minus. For eksempel minus, eller minus minus minus, som er 3 ganger, da får du minus. Eller minus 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 minus, da 5 ganger, da får du minus. Mens omvendt, når vi har et partall, så får vi positiv, sant? Minus minus blir pluss, eller minus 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 minus, det blir også pluss. Så ved å gange disse minustallene med hverandre mange nok ganger, så kan de begynne å alternere. Så hvis vi nå tar minustegnet her, så vil jeg gange det med 2 jenter, så er spørsmålet, hvordan kan jeg få lov til å gange mange minustegn med hverandre? Jo, det er potens, sant? Minus 1 opphøyd i tiende, da ganger du minus 1 10 ganger med hverandre, og det blir pluss. Pluss 1. Så la oss prøve med følgende ting. La oss bare skrive opphøyd i n-te her, og la oss se om det blir rett. Så her har jeg en formel, og nå vil jeg sjekke det da. Så jeg skriver bare a i n-te, er da minus 1 opphøyd i n-te ganger 2n. Ok? Så hvis vi setter inn n lik 1 nå, minus 1 opphøyd i 1 til, det blir bare 1 minus. Ok, det blir minus. 2 ganger 1 er 2, så det blir minus 2. La oss prøve med n lik 2. Med n lik 2 så står det minus 1 ganger minus 1, men det blir pluss. Så her blir det pluss. Og 2 ganger 2 er 4. Med 3. Minus 1 opphøyd i 3, det blir minus 1 ganger minus 1 ganger minus 1, og det er 3 minustegn, og det blir alltid negativt. Så her får vi minus. 2 ganger 3 er 6. Når n er lik 4, så ganger vi minus 1 4 ganger med hverandre, men det blir positivt, for det er et partall. Og så tar vi 2 ganger 4, det er 8. Og til slutt, når n er lik 5 her, så har vi 5 minustegn, det blir minus, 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 det blir minus. Så her får vi minus. Og 2 ganger 5 er 10. Så med andre ord, a i n-te er faktisk lik minus 1 opphøyd i n-te ganger 2n, som er svaret på oppgaven. På oppgave 5 så har vi et litt mer sammensatt uttrykk. Første tall er 3 deler på 2 ganger 4. Og da skal vi ikke begynne å gange ut dette tallet her. Nå får vi se litt av strukturen. Sant? Vi får se litt av tallet. Så vi kunne jo skrevet 3 deler på 8 her, men da fjerner vi en del av informasjonen, så det skal vi ikke gjøre. 5 deler på 3 ganger 5. Og så er det 7 deler på 4 ganger 6. Og så er det 9 deler på 5 ganger 7. Og så går det sånn videre. Og igjen så gjør vi det samme. Vi tenker at her er A1. Her er A2. Her er A3. Her er A4.
4, og vi skal finne et uttrykk for A. N. Ok, så dette her uttrykket er sammensatt, men det betyr ikke at det er vanskelig. Det betyr bare at vi må ta hvert element i dette uttrykket her, hver for seg. Så la oss først starte med telleren. Så når n er lik 1, så har vi 3. Når n er lik 2, så er det 5, 7, 9. Ja, oddetall, ikke sant? Og det har vi vært borti før. Men nå starter vi med 3 og ikke med 1, sånn som vi gjorde her oppe. Så da vet vi allerede fra tidligere jobb at her skal det være 2n pluss 1. Så 2n pluss 1 i telleren. Så nå har vi tatt den ene første leddet her i dette uttrykket. Så ser vi på tallet 2. Det er 2 der, det er 3 der, det er 4 der, det er 5. Neste vil være 6, 7, 8. Men legg merke til at vi starter med 1 større enn der vi står. Så det er 1 pluss 1. Det er 2 pluss 1. Det er 3 pluss 1. Det er 4 pluss 1, så blir det da 5 og så videre. Så det er ikke n, men det er n pluss 1. Altså det er 1 større enn der posisjonen står i. Så her har vi n pluss 1. Og det skal gange med 4, 5, 6 og 7. Ok. Så 4, 5, 6, 7. Det neste blir 8, 9, 10, 11, 12. Ok. Så vi vet at vi skal bare legge på 1 hele tiden. Men han starter på 4. Og her er det 1. Ikke sant? Så for å starte på 4, så må vi ha 3 i bunnen. Vi har 3 pluss 1 blir 4. 3 pluss 2 blir 5. 3 pluss 3 blir 6. 3 pluss 4 blir 7. Så dette her er n pluss 3. Og da har vi funnet et uttrykk for A-jente. Eller A, det n-te leddet da. Det er da 2n pluss 1 deler på n pluss 1, som tilsvarer det tallet, og n pluss 3, som tilsvarer det tallet. Og hvis dere nå setter inn for n lik 1, så får vi det uttrykket der. For n lik 2, så får vi det uttrykket der, og så videre. Så legg merke til at vi løste en relativt sammensatt uttrykk, men siden vi får se strukturen her, så vet vi hvordan vi skal finne det generelle uttrykket her, eller regelen. Hadde vi nå ganget ut, la oss bare for moros skyld se hva det hadde da blitt. Jo, da hadde det blitt 3 delt på 8, og så hadde det blitt 5 delt på 15, for 3 ganger 15, sant? Så hadde det blitt 7 delt på 24, og så hadde det blitt 9 delt på 35, og så videre. Prøv å gjette den formelen der, ok? Veldig vanskelig. Informasjon har forsvunnet, ikke sant? For når du ganger 2 tallene med hverandre, så er det mange måter å gange på hverandre, ikke sant? Sånn som 24, ikke nødvendigvis 4 ganger 6, det kan være 2 ganger 12, sant? Det kan være 3 ganger 8, og det gjør at det å prøve å finne et mønster her, er fryktelig vanskelig. Men det å finne det mønstret her, er lett, for vi har fått sett strukturen i uttrykket. Så det er jo en interessant observasjon. Til slutt så skal vi da se på oppgave 6, hvor vi har gitt 1, og så har vi gitt 3 delt på 2, og så har vi gitt 9 delt på 4, 27 delt på 8, og 81 delt på 16, og så videre. Og her har vi da A1, A2, A3, A4, A5, og så har vi da A i n-te leddet. Så
Her får vi ikke så mye info. Når n ligger 1, så den 1, men det kan være så mangt, sant? Det kan være 1 i nte, det kan være så mangt. Men her har vi 3 delt på 2. Ja, får ikke så mye info her, men etter hvert så ser vi det at telleren her begynner å få et visst mønster. Det er 1, 3, ikke 6, men 9, og så hopper den til 27, og så 81. Her må vi legge merke til at dette her er treerpotensen. 3 i nullte, 3 i ente, 3 i andre, 3 i tredje, 3 i fjerde. Men legg merke til hva jeg sa. 3 i nullte, men 0 og 1, det er 1 i forskjellen. Her var det 3 i ente, men her står det 2, så det er 1 forskjell. Her har vi 3 i annen, men 2 er 1 mindre enn 3. Så vi må passe på litt. Det er ikke 3 i ente, for den er forsøvet litt. Den er forsøvet, så det er 3 i n minus 1, for den er forsøvet et hakk den veien. Så vi har da altså 3 opphøyd i n minus 1 der. Legg merke til det, for hvis de nå setter inn n lik 1 her nå, så får de 3 i nullte, som er 1. Hvis de setter n lik 2, så får de 3 i ente, som er 3, og så videre. Så det, her må vi passe litt på når vi finner ut uttrykket for hvilken, om det var 3 i ente, eller 3 i n minus 1, eller 3 i n pluss 1. Så det var da 3 i n minus 1. Når vi nå ser på telleren, så husk at 1 er det samme som 1 deler på 1. Her står det da 2, 4, 8, 16, så dette her er 2-er-potensen. Så vi kan tenke oss at dette her er 2 opphøyd i ente, 4 opphøyd i annen, 8 opphøyd i, 2 opphøyd i tredje, her var det 2 opphøyd i annen, 2 opphøyd i tredje, 2 opphøyd i fjerde. Og i fremdeles så ser dere at det er forskjøvet med ett hakk, så det er da 2 n minus 1. Så a i ente er da lik 3 halve dele på n minus 1. Vi kan slå sammen disse potensene.